Ja, skal du opp ut, eller? Se godt ut da. Jeg kan det. Som en sokk, ass! Gud faen, hørker! Hørker jeg ikke? Ja, kom igjen da, jeg vet ikke hvor mye. 1, 2, 3! Ja, Marius, har du noen kommentarer? Det var forfriskende. Er det mulig? Ja, Marius, Niklas, har du noe å si? Var det godt? En bit av fikk. Jeg bruker på meg sokken. Jeg skjønner ikke det, det er så godt å være. Ned, Niklas, ned. Skal du sette meg med ballen her? Du kunne høre det der. Ta med sokken min. Ta med sokken. Åh.